Ja, gutter, vet du, det ble 45 minutter på deg I cupfinalen I dag. Hvordan opplevde du først og fremst kampen I dag? Ja, men kjempegreit altså. Vi sliter litt med å skape ting, litt sånn stillingskrig. Så vi skaper ikke nok, og ja, da, det kunne ha vippet begge veier, men det ikke noe å si på ja, når dommeren blåser. Ja, kameraten din litt skuffet over prestasjonen I dag. Du også? Ja, selvfølgelig. Og om det en dag det lov å snakke om resultatet, så det jo I dag. Men vi ser først og fremst på prestasjonen, og den ikke bra nok. Hvis den hadde vært bra, så hadde resultatet også vært bedre. Så ja, for det alt eller ingenting I en cupfinale, og nå står du har vel en sølvmedalje med deg tilbake til Bodø, men det føles kanskje som ingenting for deg også I dag? Ja, selvfølgelig. Akkurat nå så det fryktelig bittert, og vi får bare sette oss ned og se på, og så får vi bruke det som læring, men det litt vanskelig å se nå. Ja, hva tenker du? Nå det et par kamper på rad der hvor Glimt blant annet går målløs av banen. To tap på rad også. Glimt har vært gode på å slå tilbake tidligere. Hva skal til for at dere skal gjøre det allerede på søndag mot serieleder Lillestrøm? Nei, vi må bare prøve å nullstille og refokusere. Og det har de vært gode på før, og det skal vi klare igjen. Så vi må bare sette oss ned og se på hva vi kan lære av det her. Og ja, så det bare til å begynne på nytt igjen, og det tror jeg vi skal klare fint. Takk skal du ha.